Hele området her er helt rasert av tyfonen. Enda nå er det ryddet veldig opp. Husene gjenoppbygges. Og det som er viktig er å få latriner på plass. Og som du ser bak her, den oransje og gule, så er det en av mange latriner som blir bygget. Og da får de et byggesett og maling. Og så hjelper Røde Kors dem og viser hvordan de skal bygges. Men så bygger de i lokalbefolkningen faktisk disse selv. Er det jo mye søppel som ligger i haugen rundt. Det er mye bølgeblikk som dette som ligger samla opp. Det vil, hvis vi ser bak oss her, så ligger det svære stabler av det. Med kraftig vind så vil jo det fly gjennom lufta, kan skade folk. De provisoriene de har bygd opp som hus som de bor i nå, vil kollapse fullstendig igjen. Så menneskene her er veldig sårbare. Så de er sårbare når vi vet at her på Filippinene er det tyfoner på tyfoner gjennom hele året. Well, typhoon season is now, we now have 22 to 25 typhoons a year. So it's very likely that you may have another typhoon, not as big, but certainly people are exposed to the elements right now. A lot of the homes have no roofs, a lot of the houses are destroyed. We need to get back to the shelter right away. Det er jo forferdelige ødeleggelser i dette området, og det kommer til å ta lang tid å få gjenoppbygd dette, så det som har vært viktig for oss, det er jo når Norge har vært med i nødhjelpsfasen, så skal vi også da være med når alt dette skal gjenoppbygges. Det er ikke kun de akutte skadene som skjer som følge av tyfonen. Selvfølgelig i starten var det mye av det. Men kroniske skader, helse, andre sykdommer og også fødsler, de stopper jo ikke opp selv om en naturkatastrofe rammer. Ofte er man enda mer sårbare i en sånn fase, fordi man har mistet alt, mistet hjemmene sine, og barna er kanskje de som er aller mest utsatt. Og derfor er det utrolig viktig at de får helsehjelp, og det feltsykehusene her bidrar med norske leger og sykepleiere, er utrolig viktig. She said she write that she wants to write. Nå har jeg hatt et sterkt møte med Rana Ma. Hun møtte vi også 20. november og så henne på artistgallen hjemme. Tilbake i katastrofeområdet møter jeg en liten jente med en baby på armen. Midt i ruinene, blant lik og vrakrester, har familien bygget seg et midlertidig skur. Da møtte vi henne i det samme området her. Da var det ett skur som sto stående, og det var hennes bestemors hus. Huset som hun bodde i, sammen med 7 søsken og mammaen og pappaen hennes, lå på den andre siden av gata. Og der er det fullstendig rasert. Den delen som huset hennes lå i, ligger nå under vann. De var evakuert på skolen, hele familien, på evakueringssenteret. Men har nå etterpå flyttet inn i bestemorens hus. Men både bestemoren og tanta er fremdeles savnet. Hun forteller meg at alt forsvant når tyfonen kom. Huset hennes lå her. You lost all the things you have. Yeah. All the clothes and shoes and everything. Everything I know. Everything you know. Have you got some new clothes and things now? I have no things. No things. No. What are you hoping will happen now? That you can get a new house? I don't know. New house, no safety, because the Columbus still be. Yeah. A difficult place because of the water. Yes. And as your mama told us that you're waiting for a new house and another place. Yes. Where it's more safe. Yeah. Hope that will be soon.